Convenience har samlet en haug med leverandører og samarbeidspartnere her på Bogstad for en skikkelig flott dag på golfbanen. Så har vi jo fått det fineste været som har vært i hele sommer, så det kunne ikke ha blitt bedre. Jeg tror at leverandørene og samarbeidspartnerne har sett veldig pris på å kunne være med på noe sånt. Vanligvis så er det jo motsatt at leverandørene som inviterer oss og andre kunder, men vi synes det er hyggelig å gjøre noen ting tilbake også. Så får vi jo da 4 timer for å gå her, og ja, vi skal ikke se bort ifra at vi gjør noen avtaler underveis. Nei, MOT har jo vært, vi har jo samarbeidet med dem siden 99 vel, så vi har et langt og godt samarbeid med MOT. Og det her er jo en kjempefin mulighet for dem til å markedsføre seg som organisasjon og fortelle om hva de driver med. For jeg tror også oss voksne som er med rundt her har godt av å få høre litt hva MOT står for. Så skal alle spillerne gjennom en liten challenge, og de skal prøve å slå meg, noe som heter Beat the Pro. Og da er det om å gjøre å komme nærmest flagget selvfølgelig, og hvis spillerne kommer nærmere enn det jeg gjør, så vinner de en liten premie da, vet du. Du, det her er faktisk ganske utfordrende partrehull. Jeg vil vel si at vanskelighetsgraden her er litt større enn et par av de andre partrehullene der ute. Men det er jo like vanskelig for meg, sånn at... Nei, jeg håper jo ikke at det er noen som kommer til å være fornøyde, for jeg vil jo ikke bli slått. Men jeg håper jo selvfølgelig samtidig at det er mange som kommer til å gå fra hullet med en positiv opplevelse. Og om de slår meg, så er det kjempegøy, fordi jeg mister ikke selvtilliten min på par trehullet av den grunn. Jeg synes vel heller det er koselig at de har en morsom ting å kunne fortelle videre. Men jeg er veldig konkurransemenneske, så jeg vil jo ikke bli slått av noen. Du, det er veldig morsomt. Det er jo... Det er hyggelig å ha muligheten til å spille golf på litt sånn avslappende metode, og det her med å kunne inkludere det med så hyggelige mennesker og et så flott arrangement, det er jo en bonus egentlig. Det er jo noen dager som selvfølgelig ikke er fullt like spennende eller like hyggelig som andre, men dette arrangementet her er helt topp, og jeg var med i fjor, og det var kjempehyggelig, og jeg synes det er veldig hyggelig at jeg er med i år også. Livet som norsk golfproff er helt fantastisk. Jeg er utrolig privilegiert som har muligheten til å gjøre dette her som en jobb, og det å... Jeg mener, være ute, kunne spille golf, tjene penger på en så fantastisk sving som dette her, er jo et rett privilegie. Det er også veldig utfordrende. Det er jo selvfølgelig ekstremt mange timer med arbeid, og det er ekstremt mye trening, enormt mye reising, og veldig, veldig dyrt. Så det er jo ikke en livsstil som er helt fantastisk og glamorøs hele tiden, men det er også... Jeg mener, helt nydelig, og jeg vil vel si at jeg hadde ikke byttet bort dette her med noen ting. Og jeg jobbet fullt med andre ting før, sånn at nå som jeg har muligheten til å gjøre dette her for fullt, så føler jeg meg veldig privilegert. Kult. Mye morsomme folk og trivelige omgivelser og fantastisk fint vær vi har fått, så nei, det er gøy. Som proff får du lært bort litt også, eller? Ja, både lært bort litt og får lært litt av andre spillere her, så det er kult. Til daglig så spiller jeg på challenge-tur. Mye reising rundt om i Europa og litt utenfor, så det er det jeg har hjulpet med. Ja, det tikker jo inn noen resultater av og til, men det er jo litt opp og ned, sånn det skal være. Målet er jo helt klart å komme seg på Europa, kanskje etter hvert PGA-turen, og leve av golfen, og være en spiller i verdenstoppen. Det er det som driver deg i den dagligdagse treningen, det er det alle vi jobber mot og for hver dag, så... Det er absolutt et mål og har vært en guttedrøm fra jeg startet spill. Nei, det er jo hyggelig. Jeg kan jo bare snakke for oss proffer. Så det er jo hyggelig å bli invitert til et sånt arrangement og
får knytte oss kontakter og spille noen hyggelige golfrunder. Vi spiller nok seriøse runder i løpet av et år, så får blanda litt hygge inn. Det er bare gøy. Katrine Gamborg, Roy Hansen og Aksel Hus! Hurra!